Hei og velkommen til Palestinapodden. I dag skal vi snakke med Peter Eisenstein. Eisenstein jødisk aktivist, lærer, opprinnelig fra Los Angeles, flyttet til Oslo via Berlin. Han ser på seg selv som en antisionist og anti-imperialist. Han medlem av organisasjonen Jødiske Stemmer for Rettferdig Fred. Og i dag skal vi snakke med han om hvordan det var å vokse opp i et sionistisk hjem, AIPAC, USAs rolle i Midtøsten, og ikke minst hva det innebærer, blant annet Abraham-avtalene. Veldig spennende å snakke med Peter, og ønsker dere en god lytt. Fritt Palestina. Fritt Palestina. Velkommen til Palestinapodden, Peter. Takk. Vi har veldig lyst til å høre litt om din bakgrunn og din oppvekst. Kan vi starte der? Ja, vi kan starte der. Jeg vet ikke hvor interessant det kommer til å bli, men jeg ble født og vokst opp i Los Angeles i en jødisk familie. De fleste, ikke alle, men en god del av venner var også jøder. Vi gikk til skole sammen av synagogen, og med 13 år ble jeg en bar mitzvah. Og å vokse opp i en zionist familie, det å ha et spesiell og føle at man har spesiell tilknytning til Israel. Jeg husker veldig godt 67-krigen, hvor jeg jublet, fordi familien min jublet over 67-krigen. Og husker også veldig godt 73, altså Yom Kippur-krigen, hvor hele familien var ordentlig redd av hva skulle foregå. Og det ble også redd, uten å helt skjønne hvorfor. Men det liksom en del av å være en zionist. At man, det som Israel opplever, det opplever man selv. Ja, så men å være jøde for meg var også en måte å se verden på i forhold til manns egen moral. Så det jeg lærte om holocausten, det var akkurat holocausten som var selvsagt det viktigste handling den event i livet til de som bodde i statene. Og gå inn på hva det som har skjedd, hvem hjalp oss, hvem betrayed oss. Hvor mye vekt kan man sette på regjeringen, hvor mye troverdighet kan man, hvor mye tro kan man ha overfor sin egen regjering, sin egen stat. Og derfor var også Israel veldig viktig. Man opplever at uansett hva som skjer, det alltid et sted å gå til. Men så for meg det var veldig viktig, det jeg oppdaget også fra min egen stat, hva de gjør i forhold til imperialisme. Og for meg, Israel var ikke en del, og Israel var separat. Men det som Amerika gjør det spesielt mellom Amerika, så var veldig involvert i Nicaragua, El Salvador, the committee in solidarity with the people of El Salvador, Teknika, en gruppe som leverte tekniske utstyr til Nicaragua under kontrakrigen, Office of the Americas. Så de var veldig involvert der. Dro til Nicaragua et par ganger, arbeidet der. Men kom aldri til å få den lenger utover for Israel. For meg, statene, hva de gjør det fra staten, fra United States-regjeringen, det var imperialisme. Israel var sakrosankt. Det var the nation among nations. Så, det var først som resultat av det gjør det i Mellom-Amerika. Det først begynt å skjønne, hva det som skjer i Guatemala, for eksempel. Og under folkemord i Guatemala, hvem var det som leverte utstyr til Guatemala? Det var ikke United States. United States var barnlig, så Congress hadde noen legislation, hvor Amerika får ikke lov til å levere våpen til Guatemala. Hvem gjør det for Amerika? Israel. Og det begynte å skjønne etter hvert at det var Israels rolle
veldig ofte, spesielt den trekant av Taiwan, South Africa, Israel, the three rogue nations. Så det var først da jeg begynte på 90-tallet og kom inn på det, kanskje noe galt med Israel selv. Men det tok meg dessverre ganske lang tid for å skjønne det. Ja. Det en ting jeg alltid har lurt på, spesielt med, hvis du har vokst opp med jødisk bakgrunn, eller jøde, og du har vokst opp i en sionistisk familie. Og det hvordan den indre konflikten når du praksiserer og tror på jødedommen, og du ser hva Israel gjør? Det var for meg aldri en indre konflikt, fordi jeg begynte å forstå Israels rolle. Det var veldig lett. Altså, ikke sant? Det var på 80-tallet hvor vi hadde The New Historians. Så jeg hadde liksom den lykke av å ha tilgang til ny informasjon. Så det var veldig lett å se, hvordan oppstod det hele? Ting som selv mine foreldre ikke visste, for det var helt lukket. Det var informasjon som ikke var tilgjengelig. Så når man begynner å bare lese om det som har skjedd, det veldig lett å skylde. Nå, jeg må også si at jeg bodde i Berlin på den tiden, så jeg var vekk fra familien. Så, og det var ikke bare en geografisk distans, men også hver gang jeg kom over for å ha holidays og et eller annet, det var et veldig spent atmosfære. De visste veldig godt hvor jeg står, og derfor snakket vi veldig lite. Men heldigvis måtte jeg ikke oppleve det som en del av hverdagen. Det var mye lettere her i Europa. Også i Berlin på den tiden. Berlin på den tiden det var fortsatt, i hvert fall gjennom 80-tallet, men også i begynnelsen av 90-tallet, den murens mentalitet var fortsatt der. Og Tyskland var ikke den sterke zionist-stat som det i dag. Jeg opplevde et veldig sterk omveltning i forhold til hva folk i Tyskland mener om Israel. På 80-90-tallet, det var ikke så mye støtte for Israel. Det var støtte hvis man tenkte på det, men man tenkte ikke så mye på det. Men nå liksom, Tyskland det tilbake til their old ways. Dessverre. Jeg tenkte også på når du vokser opp, altså hvor connecta sionismen og jødedommen når du vokser opp? Du sa litt om at dere jublet under 67-krigen, og Yom Kippur gikk veldig sterkt inn på dere, men det noe, gikk du på Hebrew School, eller noe sånt noe? Hvordan det innenfor læringene av jødedommen? Hvordan blir sionismen trukket inn i det? Det blir trukket inn, det jeg gikk i skole, Hebrew School, fra jeg var 7 til, jeg fortsatte med det til jeg var omtrent 15, litt under 15. Det blir ikke trykket inn, det bare der. Det ikke et spørsmål om det. Det liksom man skal tenke på hver gang man puster inn og puster ut, man tenker ikke på det. Israel, å komme inn til synagogen, det å gå inn til en del av Israel. Det var rett og slett det var en del av den forbindelse man hadde til religion, men det var alltid, Israel var liksom på alle veggene. Så, ja. Hvor frustrerende det når du ser det politiske spillet der de mikser inn jødedommen med sionisme? Hvordan kjennes det på kroppen? I begynnelsen, det var det blir verre og verre. Fordi det som om den klisjé, men liksom å våkne opp fra en mareritt, mens du ser andre fortsatt i den mareritt. Og det blir verre og verre, fordi Israel har blitt verre og verre. Så, det var
ikke man skal legge skyld på palestinere, men det har vært et problem at selv som en anti-zionist, jeg var ikke alltid klar over hvem jeg skulle støtte. Ok, jeg anti-Israel, anti-zionist, men finnes det hvis man støtter Hamas, da man ikke større enn, hvis man støtter Palestinian Authority, det kapos, hvem skal man, så det en del ting som har vært vanskelig å formidle til andre, hvorfor de skal bli anti-zionist, fordi hvem skal jeg støtte da? Ikke at de spør det, for de kommer alltid sånn å spørre. Men bare tilbake til spørsmålet, det blir være og være. Spesielt når man ser yngre folk. Vi har vært såpass gammel på den tiden jeg endelig blitt anti-zionist, at for meg det nesten utrivelig at yngre mennesker zionister. Det har de misforstått. For meg de har misforstått jødendom fullstendig. Så. Det akkurat det. Hvis vi kan gå inn i litt mer og snakke om, vi har jo tidligere publisert et foredrag med deg om hva sionisme men har du lyst til å snakke litt om det, og hva det også vil si å være antisionist? Å være antisionist for meg, ikke sant? Det alltid en begrep hvor man kan ha forskjellige meninger om hva det egentlig betyr, så definisjoner. For meg, antisionist betyr at jeg mener ikke at det må være et land som kun for jøder. Hvis et land skal oppstå som kun for jøder, fint, men det må være på en måte veldig et demokratisk prosess, ikke fordi man skal gå inn og drepe folk for å få den land. Men så var antisionist for meg og spesielt å skille mellom religion og den ideologien. Den zionist-ideologien for meg i hvert fall, så langt vekk fra jødendom som man egentlig kan komme. Nettopp fordi som Elon Pappe sa, zionister de som ikke tror på Gud, men tror at Gud lovet dem Israel. Så zionister, det zionist-ideologi basert på egentlig hva skal man si? En mann på 1800-tallet. Ja. Og før det? Well, ikke sant, Herzl skrev The Judenstat. Ok, fint, men det var basert på egentlig en kristen idé. The restorationist preachers, Alexander Keith. Det var selvfølgelig 1850 omtrent der. Det var han som kom opp med det begrepet land without a people for a people without a land. Så Herzl på 80-tallet tok det begrepet og skrev en bok om Judenstat. Det som Herzl hadde rett i, var at antisemites kommer til å bli zionisters beste venner. Antisemites kommer til å støtte zionisme fullstendig. Og han hadde fullstendig rett i det. Man kan aldri til å bli overbevist om at Donald Trump særlig glad i jøder. Han veldig glad i Netanyahu, veldig glad i Israel, men det fordi Israel må stå som retts-Israel, det må være en stor Israel, for Jesus til å komme tilbake og oppnå den kristen crazy idea that they have. Right? Så når alle jødene kommer til å bli drept som ikke konvertert til kristendom, men først må Israel finne sted. Og så det kunne jeg tenke en mer antisemittisk idé enn det. Ja. Så, men ikke sant, så de fleste zionister i Israel jøder, men de fleste zionister i verden ikke jøder, det mest kristen. Så det som sagt, Theodor Herzl hadde rett, i hvert fall i det. Ja, for det det også, jeg klarer ikke helt å forstå den logikken mellom at kristne, eller at
Det jo veldig antisemittisk at kristne vil at Israel skal eksistere, sånn at Messias kommer tilbake, sånn at de kan dra dit, og så blir alle andre drept, inkludert jødene. Yes. Men Just as Jesus wants. Ja. Det det galskap. Altså, it's a mental disease. Det som nettopp sett ikke det hele, men jeg har sett en del av en NRK-dokumentar om Brennpunkt, eller vet du, Yami, Yama, som laget en dokumentar om settlers. Ja. Det it's like John Jones, and they all drank the Kool-Aid. It's insane. Men la oss spille ut galskapen da. La oss si at det sånn det kristendommen, Jesus kommer tilbake når alle jødene blir slakta, og det stor Israel og så videre. Det kan jo umulig være sånn at det står i Bibelen at det skal være en menneskeskapt katastrofe som får Messias tilbake igjen. Så bare der, ved å gå imot alt det kristendommen står for, lage en menneskeskapt katastrofe, så kommer Messias tilbake. Den skjønner jeg ikke. Nei. Den kan jeg virkelig ikke tro på. Altså det står, uansett hvilken bok du blar i, så står det jo ting som mirakler, eller som ateister vil bare se på sånn, det her en Disney-film, liksom. Ikke sant? Men, en dårlig Disney-film, ikke sant? Så religioner vil alltid være spacet for folk som ikke tror på en religion. Men det å lage menneskeskapt katastrofe for at Jesus skal komme tilbake, det bare, som du sa, alle har drykket Kool-Aid. Altså det helt sinnssykt. Ja. Og senator Ted Cruz, som han var på en podcast, Tucker Carlson, og han siterte the Bible. Han sa at those who stand with Israel will be blessed. Those who stand against Israel, I will curse. That's not even in the Bible. Det handlet om Abraham. De som støtter Abraham, de som folker etter Abraham skal bless, and those who curse you, I will curse. Well, that's Abraham. It's got nothing to do with Israel. But in Ted Cruz's mind, Han visste ikke hvor mange som bodde der da. Nei. Han visste ikke hvor mange som bodde i Iran. Men det var jo interessant, fordi Tucker Carlson utfordret ham på det også. Da mente han, skal man støtte den israelske... som et land, det samme land, som en nation. Og der svarte han liksom ikke godt nok. Så det Netanyahus regjering du støtter da, når det som står i Bibelen? Og du vet vi lever i en gal tid når han og Piers Morgan begynner å gi mer mening. Nå vi på... Det en dårlig sitcom, hele greia. Så med din oppvekst i USA også, så vi må snakke om AIPAC. Og det jo ikke alle som klar over hvor mye AIPAC støtter de amerikanske valgkampene. Og nå vi kanskje i en mer spesiell situasjon enn noen gang, fordi nå den pengestøtten både på republikansk og demokratenes side mer aggressiv enn noen gang. Så du egentlig to opposites som drar i samme retning når det kommer til Israel. Kan du fortelle litt om AIPAC, hvordan dine observasjoner, og du har jo snakket om det tidligere også, dems rolle i amerikansk politikk nå kontra tidligere, og det fortsatt den mest innflytelsesrike pro-israelske gruppen? Kan jeg bare skyte inn at AIPAC står for American Israel Public Affairs Committee? Ja, riktig. Men det var ikke alltid sånn. Det begynte til i 50-tallet, hvor det opprinnelig var American Zionist Committee for Public Affairs. Men president Eisenhower mente at the American Zionist Committee var alt for nær Israel. De skulle bare støtte Israel, ikke på Amerikas interesse. Så det der hvor AIPAC skilte seg fra the American Zionist Committee. The American Zionist,
man må også skjønne hvordan politikerne kan få støtte i de United States. Det finnes noe som heter en Political Action Committee, såkalt PACs. Og PACs kan samle penger for en bestemt kandidat, og gi den penger til en kandidat. Men det er begrenset. Man kan gi, som en individuell kan man gi bare $5,000 per election cycle. Altså det er hvert år. Sånn, for en representative, for senator, det er hver 6 years. Okay. Men det finnes også en super PAC. Så super PAC kan gi en ubegrenset mengde penger, men ikke direkte. Så du kan ikke gi den penger direkte til en kandidat, men du kan lage for eksempel reklamer for en kandidat. Ja. Men kandidat kan ikke vite noe om det. Det finnes ingen, det skal ikke finne noe samarbeid. Nei. Well, good luck. Ja. Men AIPAC er hverken den ene eller den andre. AIPAC er en non-profit organisation, såkalt 504C eller noe sånt. Men i hvert fall er det en non-profit, så de kan samle så mye penger de vil, og bruke den som de vil, men de må forholde seg til den $5,000 greia. Sånn har det vært frem til 2021, well, 2022, det begynte i desember 2021, så 2022, hvor AIPAC dannet deres første super PAC. Og det er der hvor de begynte å bare sette inn hundrevis av millioner til American candidates. Og det er der hvor det første de siste 5 år hvor man har liksom sett den største støtte fra AIPAC til kandidater. Det var der før, men nå liksom off the charts. Og det er til begge. Det er til republikanere? Ja, stort sett. Ja, det er til, absolutt til begge. Ja. Og de som trosser AIPAC, de demokratene som trosser AIPAC, de fleste finnes ikke lenger. AIPAC har liksom klart å få vekk ganske mange av dem ved å støtte deres rivaler innenfor det demokratiske parti. Nettopp. Ja. Det er såkalt primaries. Det er kalt primary somebody. Så hvis du sitter som representant, det finnes en annen demokrat som skal gjerne også ha din jobb, så hvis de støtter Israel, får de også støtte fra AIPAC, og de kan veldig lett overta din posisjon. Du mister jobben din, men en demokrat er fortsatt i The House of Representatives. Ja. Og man så jo med Joe Biden, som var en proud zionist også, at det finnes mange av de. Hvem er det som da sitter i komiteen? Hvem er AIPAC? Ja, det er egentlig jeg vet ikke navnet til alle de, men i hvert fall de er stort sett businessmen som har som hovedinteresse å få AIPAC skal sørge for at Kongress skal lage Israel-vennlige lover. Så de som sitter i AIPACs board er businessmen, stort sett, noen bankers, advokater, som er veldig rike, og som har rike venner, som støtter AIPAC. Og AIPAC, som også har, ikke bare liksom i Washington, deres hovedorganisasjon, deres hovedkontor er i Washington, men de har regional filialer overalt. Og det er der hvor de er inn på veldig som grassroots, veldig lav nivå for å få state legislatures. At de skal også være veldig Israel-vennlige på en state-nivå. Så der hvor AIPAC har virkelig gjort jobben sin, spesielt siden fra Ronald Reagan-perioden, fra 80-tallet. Så du har AIPAC som driver lobby på statlig nivå, og så har du kristne evangelistene som er 30% av amerikansk befolkning. Og AIPAC pusher penger inn på demokratene og republikanerne. Og du kan være en republikaner som ikke støtter Israel, og AIPAC skal kvitte seg. Bli kvitt deg også. Ja.
Det virker jo som en umulig kamp å ta. Well, yeah, de veldig, veldig godt organisert. Det må man si. Det ikke sånn som de har ikke oppnådd dette overnatt. De har jobbet virkelig fra, som sagt, grassroots-nivå og oppover. Så det var veldig godt gjennomtenkt. Og da har vi jo ikke, du var så vidt inne på det med businessmenn som pro-Israel, men du har jo også hele kommersielle USA som en kapitaliststat, som også har ekstremt mange i forskjellige bransjer med mye penger som pro-Israel også. Ja. Så det er jo en suppe, virkelig. Vi må også snakke litt om USA sin rolle i Midtøsten og Nord-Afrika. De siste 3 tiårene så har de vært veldig involvert i politikken i Nord-Afrika og Midtøsten. Hvilke ambisjoner har USA for Midtøsten, som du ser det? Så det siste 3 tiår? 3 tiår, 30 år. Det siden 50-tallet. Ja, litt mer. Tenk på det Suez-krise. Og det man må huske at det de United States gjør det etter 2. verdenskrig var å overta det britiske imperium. Og det var et britisk, fransk imperialisme overalt i verden. Etter 2. verdenskrig, Frankrike var borte fra en del steder i Afrika, men i hvert fall Britain begynte å miste deres supermaktstatus, og det var Amerika som tok over. Og det var Suez-krisen, Suez-kanalkrisen, som det gikk opp for verden at Amerika har overtok etter Britain. Og det nettopp det, fordi Israel gjør en plan sammen med Frankrike og Storbritannia og komme inn, angrepe Egypt og ta tilbake Suez-kanalen. Og Eisenhower bare sa nei, du må gi den tilbake. Okay? Så Israel sa ok. Og det da som Anthony Edens regjering i Storbritannia kollapset på grunn av dette. Det var stor krise for Britain, fordi de overnatt har de oppdaget at vi har ingen imperium lenger. Ja, de har mistet allerede India, de har mistet allerede Iran. Men det var Suez-krisen som var slagseilen overalt i verden. Så det var ikke mulig for dem å gjemme deres tap. Og siden da har Amerika tok over og hadde liksom en maktinteresse i Midtøsten. Siden den punkt har Amerika bestemt nesten alt som foregår i Midtøsten. Men Israel var ikke alltid så beste venner med staten. Ikke sant? Amerika prøvde å stanse deres nuklearplan. Det var ikke Amerikas interesse at Israel skulle bli en nuklear stat. Når skjedde det, ja? Det var 60-tallet, men det nettopp det, de fikk, som alle vet, de fikk tungtvann fra Norge. Men teknologien fikk de fra Frankrike. Det var et punkt hvor Frankrike prøvde å opprettholde deres posisjon i Midtøsten. Så de hadde et veldig nært tett samarbeid med Israel, så de ga Israel teknologien. Men det var først i 67, som du sikkert vet, at det var først da hvor Israel gjorde en kjempetjeneste for statene ved å knuse gamle nazier i Egypt, altså seire over Jordan og Syria. Og Amerika ønsket det, men hadde ikke kapasitet, for de var opptatt i Vietnam. Så det var nazier som var etter Vietnam, Amerikas sterkeste fiender, fordi og gammel nazi var det motsatt av en arab-fasade. Så Britain brukte litt om en arab-fasade. Okay, det sa ut til hele verden at det var en araber som var sjef over det arabiske land. Men den kongen var egentlig en forlengelse av Storbritannia. Gammel nazi var populær. Han trengte ikke Storbritannia, han trengte ikke United States. Og han hadde liksom en gal idé at arabiske ressurser skulle tjene det arabiske folk.
Så det var liksom anathema til the United States, men de hadde ikke kapasitet til å gjøre noe. Israel gjør det for dem, og fra 67 frem til i dag er Israel veldig, veldig tett knyttet til the United States. Men det var den tidspunkt, det event som gjør det. Som skiftet det. Men hva med, bare tenker, de har jo på en måte de har jo hatt foten sin i nesten hvert eneste område, både i Midtøsten og Nord-Afrika. Hva det? Hvorfor begrenset? De har fått overalt. Hvorfor hadde de Iran? Hvorfor hadde de Russland? Hvorfor hadde de Kina? Hvorfor de tre? Nemlig de tre, hvorfor de? Ikke Amerikas største fiende, men også skal være liksom verdens største fiender. Nettopp. Og med hvordan alt startet for deg også, med å reise til Latinamerika også, og se USA sin rolle i Mellom- og Latinamerika. De har jo en fot i hvert kontinent, egentlig. Ja, ikke sant? Og det er derfor jeg ser hva Amerika gjør i Midtøsten, ikke som noe annet enn det de gjør overalt. De har andre metoder, men i utgangspunkt er deres interesse det samme. Altså enten skal alle de ressursene være tilgjengelige for å kontrolleres av American corporations, eller vi kommer til å knuse deg. De er i Vietnam, og selv om de ikke vant i Vietnam, altså de har vunnet i det området. Samtidig med Vietnam kom Indonesia med en halv million mennesker drept over natt. Så om det er Ukraina, Asia, Midtøsten, Amerika vil ha akkurat det samme. Og i Midtøsten har de valgt, Israel har et veldig interessant rolle, synes jeg, fordi Israel er egentlig omtrent det samme som de andre landene der, Egypt, Jordan, Saudi-Arabia, Qatar, UAE, at de er kolonisert. Israel er, som vi kaller det, en bosetterkoloni, mens de andre er imperial kolonier. Det er Arab fasad. Fint, det finnes en arab person som er leder av Saudi-Arabia, men tror du at han er populær blant hans befolkning? Nei, ikke sant? Han støttes av the United States. That's imperial colonialism. Så vi kommer sikkert til å snakke om det, men det er akkurat det som foregår med Abrahams akkord. Ja. Nei, for det er faktisk vårt neste spørsmål kan du forklare Abraham-avtalene og samarbeidet med, altså det samarbeidet som prøver å stiftes mellom Israel og de arabiske landene? Ja, og Abrahams avtale, det var nesten gjennomført før 7. oktober. Det er blant de som mener at 7. oktober det som på en måte reddet Palestina. I hvert fall å sette Palestina på kartet igjen. Det var ingen som snakket om Palestina før 7. oktober. Nå er det mange som prøver å dempe det, men alle snakker om det. Og det nettopp det Abrahams avtale var sånn at det skal være fred mellom alle de imperial colonies med the bosetterkoloni. Og det var ikke et ord om Palestina. Palestina hadde vært glemt. Du kan se Netanyahu med sin kart av Israel. Alt var Israel. Palestina var fullstendig utradert. Så det var de som ledde de arabiske land, the Arab fasad, som skulle gjøre en avtale. Det er ikke noe hemmelighet at de Arab leaders, selv før Abrahams gjennom fra 2000 og oppover, det er veldig tett, men ingen snakket om det, men veldig tett samarbeid mellom de arabiske ledere og Israel. Nå skal det bare åpent gjennom Abrahams avtale.
Nettopp. Og hvilke arabiske ledere det vi snakker om som involvert I Abraham-avtalen nå? Jordan, Saudi Arabia, I believe Qatar, Emiratene, Egypt. Ja. Men hva betyr det fordi det man snakker om da en slags normalisering av Israel, at Israel skal bli akseptert som et land I Midtøsten? Det var langt sånn at the status quo I Midtøsten var veldig fint for at Israel skal være liksom det syndebukket. Israel skal være liksom den hva heter det, lightning rod. Så at det som Amerika gjør det I resten av området, ingen skal snakke om. Alle skal snakke om Israel. Og det var en av Israels roller, og liksom var den som tok alle attention og alle oppmerksomhet. Men nå at det området egentlig såpass neutralisert, at det trengs ikke lenger den antagonistic forhold. Alle de områdene, altså, for eksempel det gammel Nasser, da han ble fjernet, hvem tok over? Det var Anwar Sadat. Anwar Sadat, hans eneste mål var å kvitte seg med Sovjetunionen og bli betalt I dollars I stedet for rubles. Han var ikke så opptatt av Palestina. Men så det var liksom det hele Camp David-akkord var nettopp å få Egypt inn på liksom den første steg av det. Man kan si at Abraham-avtale var egentlig en forlengelse av Camp David-akkord. Og hva Camp David-accords for de som ikke... Og Camp David-accords det som skjedde I 79, da hvor vi må gå tilbake til Yom Kippur-krigen, hvor det må også sies at Anwar Sadat prøvde å unngå den krigen. Egypt tapte 67-krigen, og Anwar Sadat sa, han ville ha en fredsavtale med Israel, men Israel vil aldri akseptere sine egne grenser en gang. We're a legitimate state, but we don't have any borders. Sadat sa, hvis du ikke vil undertegne en fredsavtale med oss, my generals are really pissed. De skal tvinge meg til krig. Og det var liksom den grunnen til det som endte opp I Yom Kippur-krigen. Interessant det var Gunnar Jarring, som var en svensk diplomat fra FN, som kom med et slags fredsavtale som Anwar Sadat aksepterte, som Israel avslå. Og der kom krigen. Og hva som skjedde da var at President Nixon was lying drunk on the floor. Henry Kissinger kom inn og tok over hele forhandlingen. Og førte til at han på en måte forsikret Sadat at vi kommer til å gjøre noe for deg, ikke ødelegge Israel akkurat nå. Golda Meir var klar til å svelge et cyanide-kapsel, veldig nær til slutten av Israel. Israelske presidenten Israel president Golda Meir. Eller prime minister. Statsminister. Så I hvert fall gjennom forhandlingen etter Yom Kippur-krigen kom til Camp David-akkord I 1979, hvor Israel og Egypt undertegnet en fredsavtale. Og det som sagt, det eneste som Egypt ville ha, det eneste Sadat ville ha, var American dollars. Og det ble et slags og alle vet at Israel får ganske mye støtte fra Amerika, så de koblet amerikansk støtte til Israel til amerikansk støtte til Egypt. Så hvis støtte til Israel går opp, det går opp også støtte I Egypt. Ikke så mye som Israel, alltid under, men I samme liksom, prosent. Og Amerikas støtte til Egypt går ikke til staten, det går til militæret. Så for eksempel, når vi ser på Israels quarantine of Gaza, det har Ramallah, eller
the border to Egypt, Sinai, ja. Rafah. At, hvorfor skal Egypt opprettholde Israels blokade? Well, fordi de får milliarder of dollars fra the United States. That's what $1 billion buys. Yeah. Og etter Israel så det da Egypt som får masse økonomisk støtte, og det også Jordan. Hvordan kom Jordan inn I miksen her? Well, Jordan, the kongen I dag bare, the barnebarn til King Abdullah, som var egentlig underlagt Storbritannia. Og I krig I 1948, da Israel erklærte seg som stat, alle de arabiske landene angrep Israel. It's nonsense. Det som skjedde det var en hemmelig avtale mellom David Ben Gurion og King Abdullah. At de skulle King Abdullah skulle ta alle de delene av Palestina som ikke var tillagt til Israel. Og så det var så godt som ingen kamp innenfor Israel selv. Det var et slags kabuki theater I de andre stedene som var opplagt og hvem skal få hva. Bortsett fra Jerusalem. Så det var Jerusalem ble et stadig problem. Men I hvert fall den krigen der var ikke noe. Så siden 1948 så har Jordan fått finansiering I en eller annen form fra Vesten. Og Egypt har fått det siden 67. Ja, fordi Abdullah kom fra Saudi-Arabia, right? En Hashemite. Så det finnes ingen grunn til at en fyr fra Saudi-Arabia skal være kongen I Jordan, bortsett fra et Storbritannia, thought it was a good idea. Bortsett fra at det en god businessavtale. Ja. Nettopp. Hvis USA gir penger til Israel, Egypt, Jordan, hva det USA tjener på dette? Og det snakker om US befolkning, eller US... Ja, det vel to ganske forskjellige ting I denne sammenhengen, men hvis vi tar staten. Ja, det som staten får ut av det, at de får makten, altså makten kommer fra ikke å ta ressursene, men å bestemme over ressursene. Så hvis hvis Trump glad I deg, eller Biden, eller hvem som ellers amerikansk president, det de selskapene I ditt land som skal få en oil tillatelse, sånn oil få lov til make money on oil. Hvis de ikke liker deg, og da du utestengt. Nettopp. Og alle kan kjøpe olje på marked. Men I hvilken valuta? Men I hvilken valuta, men også hvilke selskaper skal tjene på det. Nettopp. Og hvis du amerikansk venn, dine selskaper skal tjene på det. Nettopp. Hvis Amerika ikke liker deg, da du utestengt. Du må gjerne kjøpe, men du mister den penger. Nettopp. Hvis du kjøper fra ditt eget selskap, det hjelper I hvert fall de rike I ditt land. Så det handler om kontroll? Det handler om kontroll. Og om det Copacabana-bananer I Latinamerika, eller om det olje I Midtøsten. Eller mineral I Ukraina. Nettopp. Det samme. Yes. Det som Amerika jobber for deres selskaper, og deres selskaper vil kontrollere olje der, mineral I Kongo, Ukraina, bananas in Guatemala. Right? That's just resources. De vil bare være en sånn verdenskoloni. Verdensøkonomien. Ja, og koloni. Og koloni. Og det bekrefter jo igjen egentlig at alt bare handler om penger. Som helt sånn... Ja. Og man egentlig hjerteskjærende, hvis man tenker på det. Ja, men ikke alt, for ikke alt handler om penger. For det nettopp de gærninger som de trenger for å gjøre de obscene ting som foregår I Israel nå. Det de settlers, og de er ikke rike, og de får ikke så mye penger. Men det så galt at de gjør dette, så ikke alt dreier seg om penger. Man trenger de galskap folk til å gjennomføre det. Man trenger noen som tror på ideologien for at de skal få gjennomføre det de vil. Det samme med de amerikanske soldater, ikke sant? Ganske mange av dem de gjør ikke for penger. Nei.
Hvis vi går litt tilbake til Abraham-avtalene, der et av formålene å etablere en allianse mot Iran, som sies å være en trussel mot Israel og Gulfstatene. Hvorfor ses Iran på som en så stor trussel? Det ikke Iran som ses som en trussel, det Irans regjering. Og du må huske at Iran var et veldig fredelig land fra 1953 til 1979. Og det der hvor man kan se at når vi snakker om Iran og hvorfor Iran en trussel til Israel, Iran en trussel til Israel fordi Iran en trussel til Amerika. Da Amerika kontrollerte Iran fra 53 til 79, alt var fint. Men fra 79 til i dag, Amerika prøvd gang på gang å fjerne regjeringen i Iran. Og få tilbake Iran. Jimmy Carter, jeg tror det var enten Time eller Newsweek, han tappte Iran. He lost it, as if the United States owns Iran. Right? Well, okay, he lost it. Så de vil få den tilbake. Så det nettopp fordi Iran kontrollerer deres egne ressurser. Og de iranske ressursene til gode til det iranske folk. Og Amerika kan ikke ha dette. Alt skal bli underlagt. Det er fint du kan gi noe til dine egne folk, men det må først gjennom oss. Ja. Og vi skal se hvor mye til til overs, men først gjennom oss. Og vi må videre i Midtøsten også. Hvordan tror du situasjonen i Syria påvirker situasjonen i Midtøsten nå? Spesielt med tanke på samarbeid og anerkjennelsen av Israel. Ja. USA har jo også opphevet sanksjonene mot Syria også. Og det må også sies at USA og Israel kom jo inn i krigen når de felte Assad-regimet og hjalp opposisjonsstyrkene. Ja. Selv om jeg kan godt forstå at noen glad i at Assad vekk. Hvis man bare tar den delen, ok, fint. Men hvis man ser på Syria som en del av et større kart, det en katastrofe. I hvert fall for det palestinske folk. Og for Lebanon, for den saks skyld. Det akkurat det som Amerika vil ha. Amerika vil fjerne. Og Iran ganske stort. Iran's not Iraq. Right? Iran kan forsvare seg selv. Så å fjerne regjeringen i Iran for å ta kontroll over igjen i Iran, der man må først fjerne deres venner, Irans venner. Og Syria var en del av et alliance med Iran. Så å fjerne Syria, eller skifte regjering i Syria, å svekke Iran. Så å svekke Iran også det samme som å svekke Palestina. Så man må ikke gråte for Assad, men man kan gråte over situasjonen som har oppstått. Så det var dårlig fra før, men det 10 ganger verre nå. Synes jeg. Jeg vil bare pirke, men hvor mye påvirker det Palestina i den sammenheng? Du sa det var en katastrofe for Palestina og Libanon. Well, en god del støtte til Palestina kommer fra Iran. Og det ikke sånn at man kan bare sende the checks in the mail. Altså, det ikke sånn det går. Det må finnes en fysisk vei inn til Palestina. Og det letteste, mest direkte vei var gjennom Syria. Og den nå stengt. Sammen med Jordan og Egypt. Sammen med Jordan og Egypt. Så Syria nå en del av, som har blitt en del av det, vi kommer til å se hvor lenge den regjeringen nå i Syria får lov til å leve.
tror virkelig at Syria kommer til å få en ny regjering mer eller mindre snart, og det skal være vestlig, en venn av Vesten. Og akkurat som Egypt og Jordan. Og det det som interessant ikke sant, med det folkemord som foregår nå. Det har forandret mye, i hvert fall forhåpentligvis i forhold til de andre landene, fordi de som imperial colonies, de lederskap som avhengig av støtte fra Vesten, ikke for å forsvare seg selv ytre, men for å beherske over sine egne folk. Hvis de folk endelig, det ikke så lett å gjøre, men hvis de folk endelig får nok av å bli underlagt Vesten, de kommer til kanskje rise up og overthrow deres egne lederskap, og bli kvitt den situasjonen, den rollen de har nå. Nettopp. Fordi hvis vi tar det geografiske, så ser det ikke veldig positivt ut. Hvis vi ser maktspillet i USA med AIPAC og alt vi har snakket om, det ser heller ikke positivt ut. Men som du sier da, kan et skifte blant amerikanere, og spesielt unge amerikanere, jødiske, ikke-jødiske, endre opinionen i USA om Israel? Det kan påvirke forholdet. Absolutt. Det jeg synes man må huske en grunn til at AIPAC har blitt så mektig. Ikke bare fordi de gir penger til amerikanske politikere, som har bare en lovlig bestikkelse. Det fordi Israel gjør tjeneste for the United States. Og hvis vi ser liksom den periode hvor AIPAC vokste veldig raskt, det var rett etter Yom Kippur-krigen og opp gjennom Ronald Reagan-periode, hvor deres budsjett gikk fra $300,000 til $500 million. Det plutselig snakket mye penger. Men det som grunnen til at Israel var og har vært veldig beloved in the United States, nettopp fordi de gjør den som Mertzan og den drittjobben for oss. Og Israel gjør det drittjobben, om det støtte folkemord i Guatemala, trene troops i Panama, eller støtte det folkemord i Rwanda. Okay, det Israel gjør nå for Amerika, og derfor skal, så lenge Israel gjør ting for oss, vi kan støtte. Man må også huske at Obama, for eksempel, var en verdig leder av imperium. Trump ikke så veldig. Men det som Obama gjør, for eksempel, å gi $30 milliarder til Israel, Obama blir sett som han elsker Israel. Men det han gjør det var, og han forandret selve avtalen. Altså, fint, det får mye mer støtte for oss, men 90%, ikke 50%, 90%, I'm making up the number, but it's a lot more, må brukes her i Amerika. Før var det sånn at Israel fikk lov til å bruke så mye, ikke så mye de vil, men en god del av de pengene i Israel. Men det som Obama gjør, det var, ok, du får mer, men det mest parten blir hos oss, uansett. Og så det der hvor AIPAC en del av en prosess hvor it's like whitewashing money. Så AIPAC, de tar penger, og de gir den til politikeren. Okay, well, it's just whitewashing money. Det en veldig apropos, fordi forholdet, altså, det som var interessant var at palestinerne hadde jo veldig stort håp med Obama, fordi han var veldig åpen og var veldig på en måte på Palestina. Men også ikke så gira på Israel før han ble valgt inn som president. Og det en dokumentar på NRK som heter Netanyahu, USA og veien til krigen, som forteller veldig om, egentlig handler den veldig mye om Netanyahus forhold til USA, men den handler spesielt om det forholdet til Obama, hvor Netanyahu var en sånn fyr som egentlig plaget Obama ganske mye, helt til Obama
ga seg på en måte og begynte å bare spille med Israel, for han orket ikke. Netanyahus specialty, plage folk. Ja. Ja. Men det jo interessant, fordi det på en måte det du egentlig sier at og det jo på en måte ganske åpenbart også, men sånn svart på hvitt så det at Israel gjør tjenester for USA, sånn at USA alltid skylder dem noe, og derfor må de støtte hele tiden, og det beste de kan støtte med penger. Ja. Det liksom forholdet... Penger, men også diplomatisk forsvar i United Nations, sånne ting. Men også, i tillegg til det, Amerika kan godt, hvis alt går galt, America was just trying to do the right thing. It's Israel's fault, right? So Israel kommer til å bli, they'll drop Israel, as quick as they picked it up, hvis ting går galt. Ja. So. Det jo bare en modernisering av imperialisme, der du ikke går inn i krigen selv, men har noen å peke på når det går til helvete. Ja, nemlig. Vi jo inne på det nå. Hva sier det om USAs globale rolle som forkjemper for menneskerettigheter når de inngår de samarbeidene her med Israel, når de blokkerer og nedtoner kritikk mot Israel i FN? Så det noe om Amerika som forkjemper for menneskerettigheter? Land of the free, det ikke det? Yeah, I mean, that it's not even a bad joke. It's America, the land of the free, bare I den forstand at Amerika har kontroll over mye av det media, og vi det blir, dundret inn I oss, 24/7 at America the land of the free. I mean, it's, Amerika 5% av verdens befolkning, og 25% av verdens fengselbefolkning. So it's the land of the free. Yeah. Og vi kan se hvor mye de støtter på menneskerettigheter. Name your continent. You'll find America is on the wrong side of whatever's going on there. And pressefrihet, man se på Julian Assange. So it's a stupid. I mean, the question is not stupid, but it's hard to take it seriously. Du har vokst opp I USA. Du har sett mye og vært på begge sider, Peter, så jeg bare lyst til å spørre deg, altså, det vi ser nå, med all propagandaen som spys ut, kontra at folk begynner å se sannheten, har du opplevd noe lignende? Det skillet som nå? Nei. Det som... Men jeg har aldri opplevd noe, det finnes ingenting som ligner dette. Ikke flower power-bevegelsen engang, altså det ikke sammenlignbart. Nei. Men det som interessant, spesielt om vi snakker om det israelske, eller såkalt Jewish lobby, som igjen the Zionist lobby. Men når vi snakker om the control den har over Amerika, som igjen, jeg synes det måtte, the tail does not wag the dog. Men vi kan se hvor mye kontroll zionisme har over Europa. Og det finnes ingen Zionist lobby, I hvert fall ikke en sånn sterk Zionist lobby her. Det finnes ingen sånn åpen bestikkelse her I Europa. Men Europa fortsatt, I hvert fall lederskapen, fortsatt ekstremt sterke zionister. Så det sier seg selv at det en ideologi som det folk, I hvert fall I Vesten, som hvis man ser på Israel som en bosatt koloni, det folk her I Vesten som tjener så vanvittig mye av at Israel finnes. Ja. Men det også fordi folk vil ikke ødelegge forholdet sitt til USA? Jeg skal til å si det samme. Ja. Det også fordi de redd med tanke på NATO, og hva skjer hvis Iran blir uvenn med oss? Det hele den at man har gått seg inn I et hjørne nesten? Ja, man har gått inn I hjørnet, fordi I den spørsmålet ikke sånn at de redd for ikke bli venner med USA. De redd at USA skal mislykkes. Det enda verre. Fordi de I hvert fall Europas, de som leder Europa, Rishi Sunak just took a job at Goldman Sachs.
Tidligere statsminister i Storbritannia. Så de som leder Europa de den overste eliten som de driver med hverandre. Og hvis Amerika mislykkes, de kommer også til å falle. Så de er ikke redd for å bli uvenner med statene. Det kommer ikke til å bli. Trump has come, Trump has gone, we've had Trump before, okay, we just write it out. Men man ser jo for eksempel på oljefondet da, hvis man drar det helt tilbake til Norge igjen. Oljefondet som har sine største investeringer i amerikanske selskap, og hvis man går mot USA, altså det en chain reaction her som det umulig å unngå hvis man, nå har jo, det skal sies i forhold til altså politikken i USA og politikken i Norge jo ganske, Norge jo mye mer tydeligere om at de kommer jo til å arrestere Netanyahu hvis han noen ganger tenker seg på en ferie hit, eller altså, de ikke like åpne for Israel som USA men samtidig så det et eller annet med oljefondet og norsk politikk som alltid på en måte ikke tør å ta det neste steget fordi de har det forholdet, eller vil beholde det forholdet med USA da. Ja, men ikke vi, men altså regjeringen, I mean, Stoltenberg var chef for NATO, and that job doesn't grow on trees, right? Så man kan spørre seg, okay, hvor mye av norsk interesse har han faktisk, hvor mye av norsk mentalitet, ikke norsk interesse, som NATO-sjef, man skulle nødvendigvis støtte Norge hele tiden, men I hvert fall, det som Stoltenberg tok med seg inn I NATO, var Norges renommé. Og altså, det helt umulig å se på Norge som en fredsnasjon lenger. Ja. Vi hadde sikkert ikke vært så langt I Abraham-avtalen en gang hvis ikke Oslo-avtalen hadde funnet sted. Så alt henger sammen. Jeg har lyst til å spørre deg om noe som skjedde I går, altså 8. juli. Vi spiller jo dette inn litt tidligere, men 8. juli. For da har jo Netanyahu vært på besøk I Det hvite hus, og så har han nominert Trump til Nobels fredspris. Etter Pakistan som også nominerte. Som gjorde det, ja det stemmer. Hva tror du Well, they gave it to Kissinger. Ja, ikke sant? Men hva tror du for israelske medier sa at dette var et genitrekk, altså det, vi har jo hørt litt de siste månedene at det har vært litt turbulent mellom Trump og Netanyahu, at det har vært ting Netanyahu har gjort som Trump har vært uenig I, da USA sa at Israel ikke skulle bombe Iran, så bomba de Iran likevel, og det var very bad, they're very bad, very angry at Israel. Og så brøt de våpenhvilen sånn 2 timer etter Trump hadde fått den avtalen, og så kommer da Netanyahu med denne nominasjonen. Hva det du tror Netanyahu prøver å gjøre? Det jeg tror Netanyahu prøver å gjøre, å holde seg utenom fengsel. Først og fremst. Ja, det veldig vanskelig å skjønne og forstå hva som foregår, eller se gjennom de mørene som de holder seg bak. Men hva mener du, forstår du ikke en mann som utfører et folkemord og et fullstendig gal? Forstår du ikke han? Snakker om Biden? Det som poenget, at Israel for meg I hvert fall, så lenge jeg ser Israel som en forlengelse av amerikansk politikk, det ikke et eneste ting som Israel kan gjøre som mot the United States. Da Amerika sa til Israel de skal legge seg ned, de har lagt seg ned. Hvert eneste gang. Om det å selge høy teknologi til Kina, om det å ikke forsvare seg mot Irak under første Golfkrigen. Amerika sa, du skulle ikke sende en rakett mot Irak, om de gjør ikke det.
som vi vet at Trump sa, ja, vi har forhandling nå med Iran, vi skal se hvordan det går. Dagen før de skulle undertegne nå, eller gå videre med prosessen, på den lørdagen, de bombet, hva var det, på den fredagen, 13. juni. Jeg tror neppe Trump var overrasket over en bombeangrep. Det var planlagt i den grad at det var det skal være uvennig, det var et slags teaterspill hvor de måned før hvor jeg har Netanyahu's in the doghouse. Nei, det var nettopp for å få Iran i den falsk sikkerhet at de forhandlingene går et sted. Nettopp. Det var helt klart at de skulle bombes. Og Amerika var where does Israel get the bombs? Og for å forsterke ditt poeng igjen da, Israel gjør dritt i jobben. Ja. Og amerikanerne sendte jo en egne bombefly rett etterpå. Ja. Så det er jo litt rart hvis de er i forhandlinger. Ja. Så Så det er klart at det var planlagt lenge før. Og jeg tror ikke det er så mye med selve atomanlegg å gjøre, men det hadde med Irans luftforsvar å gjøre. Luftforsvaret var på vei til å bli opprettet igjen, eller bli satt i gang igjen. Det var utlagt fra forrige bombingen. Så de gjør det nettopp, tror jeg, i hvert fall for å for Iran fortsatt for en veldig sårbar situasjon. Selv om de hadde deres atomanlegg og sånt, det var i hvert fall ikke en bombes fortsatt. Fordi de har ikke lenger i luftforsvar. Men that's just me. Ja. Nå har vi jo snakket mye om USAs rolle i Midtøsten gjennom AIPAC, Abraham-avtalene. Og Israel generelt, og det vet ikke helt hva jeg prøver å komme frem til, men er det noe håp? Eller hva er det som skal til egentlig for at USA på en måte demper sin støtte for Israel, tror du? Det er håp, men som alltid sier, det best, plant in tray instead for the water weeds. So you can water weeds, nothing's going to happen. But if you plant a tree, you're not going to see it. But it's going to take some generations, it'll grow. Well, in the United States, det finnes ingenting vi kan gjøre mot the United States. Det eneste vi kan gjøre å svekke de som støtter United States. Så alle de som det finnes for eksempel nå i Norge ikke et eneste fredsparti. Well, hvis vi i Norge ønsker å påvirke noe, da må vi gjøre det vi kan gjøre som borgere her i Norge, å få Norge til å gjøre det riktige. Og Norge punches above its weight. Som vi sa, det er oljefond, det også bare den våpenindustri. Og i 2024, Norge var nummer 9 i våpensalg overalt. Israel var nummer 8. Nummer 9. Så først hvis vi på en måte kan trekke Norge ut av ting, det kan gjøre et liten skritt i riktig retning. Men det finnes ingen som kan påvirke the United States direkte til den grad at de skal forandre seg, bortsett for de som er bor i the United States. De kan gjøre ting. Og det er det som er oppløftende, eller i hvert fall jeg kan si håpefullt, men gir litt grann grunn til håp er hvor mye resistance som har vært i statene av folk som man ikke nødvendigvis hadde sett for seg, studenter i de høyeste universitetene. Og så at United States regjering har måttet
kommer med sånn draconian just sånn laws og regelverk som så unconstitutional for å begynne med, men så drastisk at det sier seg selv at de redd. Og hvis de redd, det i hvert fall et godt tegn. Så det bare liksom å fortsette med det presset. Det vi kan gjøre i Norge og Europa å få oss så langt vi kan vekk fra å hjelpe the empire. But we can't do anything about the empire direct. Men med mindre å støtte de som gjør det innenlands. Og the big beautiful bill som nettopp kom gjennom Kongressen. Jeg nettopp hørt en Ranja Kalik snakke om dette hvor ICE kommer til å få mer penger de neste 5 år enn alle andre police institutions til sammen. Og de så opptatt av hva som foregår innenlands at de kommer til å bruke som vanvittig mye ressurser for å kontrollere innenlandsstatene. Og det kan bare være et godt tegn. ICE, som da immigrasjons... Ja. Politiet som kaster ut folk. Immigration Corrections Enforcement, something like that. Ja. Ikke telefonselskapet som i Norge. Nei, som også heter ICE. Peter, et aller siste spørsmål. Hva gir deg håp? Det som gir meg håp at Palestina fortsatt finnes. At dette å se såpass mange mennesker hver dag som engagerer seg. Det klart at så lenge vi gjør ting, det håp. Tusen takk, Peter. Takk for alt arbeidet du også gjør. Takk skal dere ha. Og takk for en veldig lærerik episode. Takk skal du ha.